landsmøte. Jeg må få på vegne av meg selv som avdelingsleder I avdeling 8 og Helga Perander I avdeling 9 så må vi få lov til å legge oss helt flat. Vi har gjort en feil I forbindelse med valgene på årsmøtet. Jeg beklager så mye, så jeg ønsker å ha landsmøtet kan være med og la de treene som har fått fri for jobb for å reise på landsmøtet om å få lov til å delta. Landsmøtet kan gjøre den vurderingen, og jeg håper dere kan støtte oss I at de treene som helt uskyldige her får lov til å delta. Takk.